Men denne vil faen ikke inn, den. Nei, nå vi på feil plass. Det var ikke stor børplassen. Faen, du har en... Fortell meg hvordan du fisker. Nei, det er jo langs bånd, da. Ja, bare dra den langs bånd? Det er liksom... Jeg gjør ikke en runde engang, hvis jeg er bare sånn... Du løfter den ikke? Runde. Nei, jeg løfter den ikke det. Kroppen langs bånd. Ja, da vi i gang, som i går. Oi. Den fin, den. Oi, det en til følte. Ja, det det. Og den fin, den også. Skal vi se, halv kilo nesten. Ja. Ja, nei, det helt sprøtt. Altså, du faen så rå på det her, altså. Artig. Artig for unga. Ja. Det er en start. Jeg har med bete og svømte av gårde. Med den? Ja, for jeg synes Lina gikk silings. Altså, dette her har du så jævla god grei på, så jeg har ikke kjent fisk enda. Det... Nå bytta du farge, altså bytta bort favorittfargen med en annen. Det er punkt, sier det igjen. Ja, nå er det mørk med villa og et eller annet annet surfflakes. Ikke sant. Men denne er fryktelig liten, da. Ja, men jeg får dem i droppet, da. Det er det. Det får jeg. Da trenger jeg ikke gjøre noe, for jeg eller? Går det veldig kort, jeg kan. Nå fikk jeg en på Erik-måten. Fisket jeg faktisk langs bånd og fikk fisk. Hadde på en her nå. Ai. Hæ? Ja, har du det? Det har ikke jeg, for å si sånn.
vet ikke hva. Rett? Nei. Nei, det er sånn buk, tenker jeg. Er det vetterbuk, tror du? Ja, det tror jeg faen meg. Jeg synes ikke så ut som det var gjeddehalle. Ja, det er det? Nei, det er en faen meg en fæl diger ørret. Hæ? Har du sett? Den stod faen meg helt inn på... Det er jo 5-4 kilo på ørret. Det er mye, altså. Det er rareste. Hva faen var han tog? Ja, det var realt høy. Ja, ja, jeg var helt sikker på at det var gjedde. Ja, det tror jeg var gjedde. Men så halen på den, da var det nok i nærheten. Er det til konfirmasjonsfisk dette da, kanskje? Men det er det rareste. Han så grunn da. Han sto jo inne på 1 meter, for faen. Den er jo kjempediger, den. Rareste. Ja, det er faen det rareste, Rek. Det er faen ikke noe å lure på, det. Men dette er jo det rareste. At så diger ørret står innpå. Tar du... Eller han er ikke klar. Han sto på 1 meter. Jeg trodde jo begge det var jente som tok i veien med en gang da. Så er det en pæl ørret. Åh, jeg blir sliten i armen. Det er ikke det at han skal bytte med valg. Er det en søst i armen med en mørkhet eller noe? Ja, men denne er jo tung, da. Det er det ikke noe tvil om. Jeg kjører den jo relativt hardt. Nå kommer den. At han sto der, altså. Jeg vet jo folk driver og oppordregger og får en reaksjon der, da. Akkurat det der, så kult. Den så jeg ikke komme. Hadde jeg aldri satt penger mine på. Men denne vil faen ikke inn, den. Og hit det går inn i glaset. Ja, men ikke. Det er buk. Eller har vi knekt en ny ørretkode? Jeg synes dette her er... Åh, det trodde jeg mistet faktisk. Du fikk den der alt der på? Jeg fikk en liten sånn...
kjente ikke helt kontakten. Nei, nei. Prøvde å snu og vende og få seg løs. Nå, skal vi se. Ja, nå må vi prøve å være klar. Den var ikke så stor. Den så vi ikke helt komme, da. Er det rareste inne på en meters vatten, altså? Det er det verste høgget. Jeg var helt sikker på at det var gjedde. Ja, ja, ja. Jeg tror det også. Er det det? Ja, det er to på en. Det er to abborre på en wobbler. Nå. Nå skjer det så mye rart her. Hæ? Hey? Det er ikke noe for svaret. Hva? Det er den rareste dagen. Det er gode wobbler. Raid. Minnow quick. Det er veldig quick, da. Der satt den, og der datt den. Oi, oi! Han tog jo i... Sånn her. Den tok den i... Nå begynner den å kanskje våkne nå. Pelagisk mark. Pelagisk nedded. Den verste er det. Ja, den her går i helt brompis. Er det? Ja, ja. Jo, jo. Det er ikke en dårlig fisk, men... Ikke noen monster heller. Ja, og det var på den marken, tynne marken da. Ja, det var det. Kult altså. Det var litt tyndere. Ja, ja, ja. Absolutt. Jævlig kult her. Åh, shit. Åh, shit, sier jeg altså. Men den tar jo hardt da. Gjør det. Ja, faen. Bare bitt av melk. Ja. Da satt det, da. Ja, ja, ja. Ja. En følger. Ja. Nå står det 10 følger. Ja, det er helt vilt. Klikk nedhead. Åh, der er sant nå.